nog är det spännande att finna ut kan de tre fenomenala kandidaterna vinna. Så nu får du läsa. Da sier juryen at vekstskaperen har ved hjelp av verdensledende patentert teknologi og innovasjon skapt en bedrift med stor internasjonal suksess. Bedriften investerer betydelige beløp i forskning og utvikling i samarbeid med universiteter i inn- og utland. Vekstskaperen ser muligheter der andre ser begrensninger, og har ved hjelp av ingeniør kløkt bygget opp en imponerende bedrift med enormt internasjonalt potensial i et marked få hadde tro på kun noen få år tilbake. Og vinneren er Per Audun Lillebø. Sett enormt stor pris på. Og en veldig overraskelse. Og så må jeg må først og fremst få takke selvfølgelig alle ansatte i Cambi. Alle engasjerte medarbeidere gjennom mange år. Det er mange år vi har holdt på. Og selvfølgelig kundene våre. Og det var først en rekke kommunalt ansatte i Norge som hjalp oss ut i verden. Med liten egen vinningspotensiale, men som tok sjansen på å tro på oss. Og så der står vi stor gjeld til, og selvfølgelig familien min som var med på at vi gikk all in. Som dere antar dere vet hva det betyr. Så tusen takk. Setter stor pris på det.